Da er det snart klar for sommerferie, og før jeg drar av gårde, så tenkte jeg at det er vel greit å sjekke dekkene? Ja, det er lurt å sjekke dekka og mønstre, og samtidig sjekke at du har riktig lufttrykk. Ja, når det gjelder mønster, helårsdekk, eller er ikke det greit å bruke? Nei, vi anbefaler ikke det. De får dårlige kjøreegenskaper, spesielt på våt veg, og det samme på når det er varmt. Sommerdekk er det aller beste å kjøre på. Og mønsterdybde? Lovverket sier 1,6 mm, men vi i Viking anbefaler minimumsgrense på 3 mm. Disse dekka ser veldig bra ut. Og luften? Luften er veldig viktig, og spesielt etter at du har pakka, så er det veldig viktig å etterfylle luft, slik at du får riktig lufttrykk når du har fått masse ting i bilen. Ofte så står dekktrykket du skal ha, står i instruksjonsboka. Og hvordan ligger den? Er jeg klar for ferie, eller skal jeg ha noe mer luft i dekkene mine? De kan vi sjekke. Ja, så bra. Og det er viktig jo, når du er underveis, at du sjekker lufttrykket med jevne mellomrom. Og dette ser veldig bra ut. Så bra. Er det noe mer jeg trenger å tenke på før jeg skal dra? Det vi anbefaler er jo å holde vinduene i bilen helt rene, vaske de innvendig. Og så sjekke frontruta di for eventuelt steinsprut eller sprekk. Det minner meg om at sånn sprekk, den dekkes jo på forsikringen. Så der er det jo bare å oppsøke et bilglassverksted og få reparert det. Og når jeg først snakker om forsikring, sjekk forsikringen før du drar på tur. Riktig kilometer. Har du tegnet forsikring for det antall du skal kjøre? Det er lurt å sjekke før du drar. Efterpå kan det bli dyrt.